Så får vi den her. Så vil du få den her. Tøkla og stå inn på forretningen. Hodet så vidt over. Men det fint å la unga bare stå inne I stua der da. Ja. Hvor skal du nå? Ja. Noen som har sett på gradestokken her nå? Ja. Det må være over 20 kuldegrader nå. Helvete! Ja, det litt.
Thank you.
mye folk over der, Bjørn Martin. Ja, jeg så. Ok, da må vi opp og titte litt, og så må vi svi av dritten som står her. Jo. Ja. Jag kan bli nå. Jag ska bara upp och se en hur som rör nå. Nej, nej, nej. Kan inte det rigga ner nå. Nej, inte nå. Syns det okej? Ja. Jag kan inte se. Fixar du det själv? Ja. Var det över? Toppis. Jag fortsätter. Detta. Ja. Nå reker kjøkken. Nå kan det ligge en lukning et sted, så det blir det alle som går. Ja, ikke sant. Åja, den har ikke gått, nei. Det går tydelig med et ord for. Og det ganske mange, da. Det er gifte. Ja. Det der var... Faen, altså. Det er koblet inn. Ok, jeg må stikke bakover, den blir som kjent. Kom an! Jeg stiller godt, jeg tar seg siden. Det var så jævlig mye bra. Han gikk sånn og sjekket rørene etterpå. Ja.